Kjetting-TV. Ba, ba, Mikkel Rev. Nei, det skal være lam, lille lam. Aha, ok. Ba, ba, lille lampe. Nei, lam. Lam, ja. Lam, ja, ok. Åh, er det mulig, ja? Ba, ba, lille lam, har du noe tull? Nei, ull. Ull, åja, ull, ja. Ok. Ba, ba, lille lam, har du noe ull? Ja, ja, kjære voksne. Nei, barn! Det skal være barn! Barn, barn, ok. Ja, ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær. Hva er søndagsklær? Er det kosebukse? Jeg vet ikke. Kosebukse? Ja, sikkert. Kosebukse til far, og kosebukse til mor, og to par strømper. Hva skal han med to par strømper? Holder du ikke med ett par strømper? Jo, det vil jeg tro. Og ett par strømper til bitte lille bror. Ja, ja.